Lukas 22:38. 22:38. Lat meg sjå. Lukas 22:38. And if I also ask you, ye will not answer me, nor let me go. Ye will not answer me, nor let me go. Lorst ikke dal, og om jeg spyrir, ta svære til meg ikke, punktum. Lorst ikke Viktor, og om jeg spyrir, svære til meg ikke, utropstegn. Det blind? Elskar det Guds ord? Gamla danska? Men om jeg og spørger, svarer I meg ikke, eller lader meg løs. Det två tekster. Det två tekster. God hever ikkje varvått sitt år nere tja aufrelstun gnostikaren. Gnostikaren trygg ikkje på likamlig opprøst. Det trygg ikkje til at Jesus sonur Guds. Det trygg ikkje på nekv grunnleggjande ting. Jeg minns ikke akkurat. Det særlig opprøst. Det trygg ikkje på likamlig opprøst. Det trygg ikkje at Jesus røys opp likamlig. Det trygg til at han røys opp som en spørselse. Ta man ofrelster. Les 4 Korinther 15. Jesus ikke risen? Han tar sånn likamlig opprøst. Han sier, Jesus ikke risen? Så trygg tikkere, faen ut. Så det enda synd tikkere. Han som ikke tror på likamlig opprøst, han ikke frelster. Han ikke endrefødt. Kan ikke være det. Visst til. Hva det? 28 trus. Luthersa Bibel. Frage ich aber, so antwortet ihr nicht, und lasset mich doch nicht los. Og leta mich lesa. Føreska King James, og om jeg òsne spiritikon, så vil jeg tid ikke sværa mer, edla leta meg færa. Hvert år. Så stod hvert et øyneste år, og om øysene stender øysene her. Enska King James, and if I also ask you, om øysene spyrje tikkun, dip. And if I also ask you, ye will not answer me, så vil jeg tid ikke svære mer. Nor let me go. Edla leta meg færa. Du kan ikke skje noe med det. Du kan ikke skje noe med det. Ta du tåsar, så brukar du år, og hvert år har tøtning. Udelett du 8 år, så sier du ikke det samme. Det er det.